Ja, nei, brukte ikke opp alle de pengene. Det er fortsatt over 1000 baht igjen, og også over det kanskje et par. Og, men jeg måtte låne 1500 baht av en kamerat, var helt sikker for å være sikker på at bilen og sikker nok bensin. Jeg er ikke sikker på hvor mye bensin den brukte. Og den andre, jeg husker den, det finnes det bare bilder av den røde 750 Suzuki'en. Den brukte jo noe helt svinaktig med bensin, men den her er faktisk ikke så ille. Men jeg måtte være sikker på at jeg ikke ble stranded et eller annet sted. Og han ville jo ha 200 baht for å låne dem. Og all maten måtte jo hives, for kjøleskapet var ferdig, så jeg må da kjøpe sin mat. Så det har gått bort, ja, gått over 1000 baht i take-out-mat. Og vaskepulver, tøymykner, og så videre, og så videre. Så det har ikke blitt hivet bort noen penger. Jeg tok to øl i går. Jeg kjøpte en sånn en briser til mor på 40 baht. Jeg røyker links. Så det er ikke blitt kastet bort noe. Vi har fortsatt, men det er for at jeg skal ha, få noen solide sko og en liten sånn en backpack. Og hva er det for noe mer jeg tenkte på? Det er noen sånne handsker, men de koster jo bare 100 baht. Og så at jeg har til bensin sånn utover. Så jeg får nyte den mens jeg har den i hvert fall. Jeg vet ikke hva som skjer om torsdagen, men kan fortsette å gi den delen de lovte eller ikke, hvis ikke så får jeg vente til pengene kommer, eller... Jeg vil gjerne beholde den hvis jeg kan det, hvis ikke så klart leverer jeg den tilbake igjen, og så kan jeg leie den igjen senere. Men jeg vil i hvert fall gjerne nyte den nå mens jeg har den. Så var det for noe annet, det var jo noe annet vi måtte bruke penger på. Det var det... Det var et eller annet, jeg husker ikke, men det var en 800 baht. Og ungene vil gjerne være med ut, men disse hjelmene de hadde, de er godt bort, så de må ha hjelmer. Den til ungene er jo en 300 baht stykk, men til, skal ha noen klienter til Tobias, så er den en lapp i Taibat. Så de har en sånn type hjelm som det. Og, ja, hun kjøpte noen klær. For ja, alle de klærne vi har nå, det er markedklær som... til den shortsen som du kjøpte til meg nå, er sånn til frynset, og jeg har ikke én t-skjorte som ikke er hørlig, og så videre. Og jeg har ikke kjøpt meg noe nytt enda, men det er klart, jeg vil ikke gå rundt i høreklær og sånn, så videre, så kjøpte jeg noe t-skjorte på markedet, og noe klær til dem små. Så det har ikke blitt kastet bort, for å si det sånn. Det har blitt brukt til ting som er nødvendige og som må liksom handles inn. Og så er jo da, den kjøleskapen må jo fikses. Det er en kamerat som kommer, men han kan ikke komme i dag, han kan komme i morgen. Så han må tette det hølet og så fylle opp med freon. Så jeg er usikker på hvor mye det koster. Men det er ingen her som hiver penger rundt nå. Men ja. Ellers er alt bra. Vent på beskjed fra Bert, så skal vi ut og kjøre en liten tur. Han bruker ikke så mye, men det er klart for at jeg pusher den ikke hardt heller. Han kan sikkert sluke opp bensinen på veldig fort, men jeg kjører ikke så hardt. Jeg bare... kruser av gårde, som jeg sa, har den i den komfortmoden. Jeg vet ikke hvordan jeg skal bytte om til de andre modene en gang, men du kan jo finne det på YouTube sikkert. Men man bør vise meg det etterpå, eller så kan jeg se på YouTube, altså hvis jeg ser liksom kan holde sånn alle systemene virker. Men ja. Ellers så er det bra. Sitter med meg en kaffe. Rullingsen. Altså, ja, den medisinen igjen, og da må jeg ta to av dem. Jeg må gå og kjøpe flere av dem.
For det gikk jo med litt under den foten, så har det gått med mange. Men ja, ellers så er det bra. Det var hyggelig og snill. Jeg har akkurat fått meg egg og bacon, og ikke noen sure miner. Så det ser bra ut. Jeg føler meg bra. Men spesielt når jeg kan sitte og se på den, føler jeg meg veldig bra. Føler meg som en liten unge rett før julegave av til utdeling. Det har ikke vært før, altså. Smilet gått helt rundt hele tiden. Bare det å starte den opp, så pelsen står på armene. Så det er liksom ordentlig som meditasjon her som lykkepille, bortsett fra at du slipper å ta kjemikalier. Ja. Jeg var litt deprimert for at den bilen forsvinner snart, men han må helle på. Ja, det var også det. Det har gått 2-3 liter olje i løpet av et par dager. Og det er jo 150-60 watt for en liter med olje. Så det, den er på sine siste bein. Så, men ja, jeg er jo klar over at det er ikke noe noen norsk kunne gjøre noe med. For selv om jeg har penger til å betale ut det, så er jeg med motoren så å si ferdig. Så, men ja, vi får skaffe tak i en annen bil. Som jeg sier, den er jo verdt mye mer enn det som skyldes igjen på den, så den blir betalt ut litt tilbake. Nå tror jeg at vi kan få en sånn liten Civic eller noe. Passer bedre til hennes kjørestil og bruker mindre bensin og så videre. Men ja, hils alle sammen. Jeg vil si at alt er bra. Jeg har ikke smilt og følt meg så bra på siden før jul. Så ja.